Hei. Nå, førstkommende lørdag, den 31. august, så går mannegruppas første fest noensinne av stabelen I Oslo, for vi har leid inn en båt som kan ta 100 personer, og den skal vi reise ut med og ha live podcast med Said Ali på. Said Ali Norges morsomste komiker. På båten så vil det også være burger og velkomstdrikke. Dette følger med I prisen på 430 kroner. Billettet får du på ticketmaster.no. Kvinner kan også bestille billett, så det bare å gå inn. Det kun 100 billetter totalt. Det meldt knallvær, så hold av lørdagen, for da blir det skikkelig mannegruppa Ottar-fest. Velkommen til Mannegruppa Ottar podcast. Yes, I. Og I denne episoden her så blir det jævlig spennende. Ja, fy faen. Og hvis lyden litt rar nå, så det for at jeg og Aron, vi sitter I Teslaen min. Ja. Og vi I Åsgårdstrand. Fan, fan, koselig by. Det en jævla fin by, og vi på en kafé som heter Munchs kafé, som midt I Åsgårdstrand. Ja. Det en flott sommerdag, sola har skinnet I hele dag. Ja. Men... Vi har en gjest I dag som en av de som jeg synes har vært mest spennende så langt av alle de episodene vi har gitt ut. Ja, han har I hvert fall gjort mer enn de fleste vi har hatt på podcast. Ja, og dette en bankraner som har ranet 19 banker, og han Norges historiens desidert største raner I Norge noensinne. Ja. Det må man vel kunne si. Jeg tror ingen klarer å ta den rekorden der etter han. Nei, for han mellom 1974 og starten av 80-tallet så ranet han 19 banker. Han kledde seg ut som gamle damer, som gravide damer, som engelskmenn, svensker, prester. Han hadde et eget omkledningsrom hjemme I kjelleren som var veldig skjult. Ja, han hadde en hemmelig knapp som han trykket på, og så gikk det en sånn vegg til siden, og så kunne han gå inn her og klede seg ut. Ja, og det ikke noe tvil om at James Bond var et av forbildene til Martin Pedersen når han vokste opp I Tønsberg. Ja. Og han begynte jo egentlig livet som en, hva skal jeg si, en gutt som kanskje hadde en sølvskje I munnen til tider. Ja, han hadde rike foreldre. Ja, så han kom jo opp greit, men... Og drømmen var jo også å spille teater. Ja, det var det han gjorde, men så rotet han seg inn på noen lærestudier og noe sånt. Ja, og da røyk den drømmen, og... Ja, etter hvert så begynte han å leke med tanken på å rane banker. Ja. Og det gjorde han. Ja, han gjorde innbrudd og stjerte malerier, som kunstmalerier. Ja, for han var jo veldig interessert I kunst også. Ja, var der det startet, og så ble han bankraner. Balla på seg. Ja. Rett og slett. Dere skal få høre historien om Martin Pedersen her, for vi har vært så heldige og fått lov å komme på besøk til Martin Pedersen på Munchs Café I Åsgårdstrand. Martin, han jo en veldig ordentlig kar, og vi har sittet og skravlet med han I over en time, og den storyen skal dere få nå straks. Men først... Så skal dere få ukens Patreon, og ukens Patreon denne uka Andreas Strømnes Moen! Og Andreas, han sitter på profilbildet sitt med briller på, han ser utrolig kjekk ut. Ja. Han en gutt fra Tønsberg. Jeg tror han har hårvoks I sleiket sin, jeg ikke helt sikker. Han har I hvert fall pyntet seg litt grann. Det ser sånn ut. Han har studert ved Vestfold University College. Oh, han forlovet også. Han forlovet med en søt jente som heter Linda. Og han ukens Patreon. Vi super takknemlige til alle Patreons der ute for at dere med og støtte oss og gjøre mannegruppa Ottar podcast til den beste podcasten som vi har. Yes, og vi elsker dere faktisk. Ja, og vi kunne ikke klart det uten dere. Nei. For en Patreon en person som med og støtte mannegruppa Ottar podcast med en liten sum hver eneste måned. Det trenger ikke å være mye. Et par kroner nok, eller et par kroner, det hjelper. Det hjelper, det bedre enn ingenting. Altså, ja. Hvis 70 000 mannfolk hadde gitt oss en krone hver uke, så hadde vi vært overlykkelige. Helt klart. Så sender du en krone eller 10 kroner, vi elsker deg. Vi elsker deg. Og hvis du som hører på nå kunne tenkt deg å bli ukens Patreon neste uke, eller en eller annen uke fremover, så gå inn på patreon.com/mannegruppa8r. Og der kan du gi en liten slant for å hjelpe podcastprosjektet videre til å nå nye høyder. Vi sikter jo mot video. Ja, vi gjør det. Ja, vi har jo litt video her og der, men vi vil ha enda bedre kvalitet med flere filmvinkler og alt mulig.
Och ett sånt kamera som vi är på jakt efter, det är inte gratis. Vi har ett sykt fett kamera. Vi har mycket bra ljusutstyr nu som vi har köpt in. Vi är inte helt där ända, så hvis du går på patreon.com så kan du vara med oss och nå målet. Vi har också någon nya väldigt spännande sponsorer denna vecka här. Ja. Och den sponsorn som är den nyaste av de nya, det är en sponsor som heter Stubbeteknik. Ja. Och Stubbeteknik, de specialiserar sig på fällning av vanskligstilte trär. Ja. Har du har inte någon vansklig trär du i hagen din? Nej, eller jag har det på den tomta som jag har då. Ja. Och då är ju Stubbeteknik helt klart det de du borde ta kontakt med. Ja. För de klättrar upp i trä och fäller träna från toppen och ned. Riktigt, riktigt. Så istället för att bara kappa trä på botten så att det faller över ting och gör stora skador, så går gutta upp med enten stolpesko eller andra framkomstmedel och strappar sig fast i trä och kappar detta trä del för del ner så att det inte ödelägger något. Timber. Timber. Och de fäller de största träden mellan bygg. De fäller träd som går över hus, de fäller träd som går längs väg utan att ha påverkning på trafiken eller i alla fall minst möjligt. Mm. Och om det går några kablar eller något liknande också genom träden så gör de det också. Mm. Och de utför också beskäring utifrån kundens önske. Mm. Det vill säga att de kan trimma ting, häckar, buskar, träd som hänger fel i hager och allt möjligt. Allt gör dem. Ja, det är rått. Ja, och så är de också fullt försäkrade så att hvis de skulle vara uheldiga och för exempel klara att knusa ett vindu när de fäller något, så är de försäkrade så att då blir det täckt. Mm. Så de har också en otroligt effektiv stubbefräser som alltså den är halvparten så dyr cirka att ta i bruk eller att leje stubbeteknik till att göra som det är att för exempel bruka gravmaskin till att grava upp en stubbe. Ja, ja, ja. Och brukar du gravmaskin så måste du också ofta fylla på med jord och det är mycket jobb bara för att fjärna stubben. Men stubbeteknik, de fjärnar den via att bara fräsa den ned. Du finner den på Facebook eller så finner du den på stubbeteknik.no. Där kan du fylla ut ett schema på nettsida och då får du gratis befaring. Mm. Du kan också ringa 99 57 55 98 och ta kontakt med gutta direkt, alltså 99 57 55 98. Men det lättaste är nog bara gå på stubbeteknik.no. Ge gutta en Facebook like. Yay! Och då blir de väldigt glada. De tar uppdrag på vad ska jag säga, Oslo och Akershus område, Östlandet. Och de är också på jakt efter ansatte. Tänkte jag det. Få ja. Någon otarianer in där nå. Ja, och då är ju mannegruppen åtta det riktiga stället. Så hvis ja. Du som hör på nu har ett problem att skaffa dig en jobb och är i god fysisk form, så vill jag anbefala dig att ta kontakt med gutta i Stubbeteknik så du kan vanke en jobb på dig. Ja, det är helt rått. Alltså det kan få en otarianer till att få jobb hos dessa gutta här, Stubbeteknik. Stubbeteknik. Jag glömde att höra att de har fått ansatte från oss. Ja, så ta kontakt gutta med Stubbeteknik, enten om du trenger att renska upp i buskene eller om du trenger en jobb, dem är där för dig. Yes. Vi är också sponsrade av Stout Barberstue i Tønsberg som trimmer Norges bästa skägg. Jag snackar självklart om ett eget. De har skäggprodukter på stoutbarber.no också som jag benytter mig av. Hele tiden. Det er rått. Det er helt rått. Det, det ser helt rått ut i skjegget mitt også. Ditt var enda råre, men du har kløpt det. Ja, jeg tok det av. Jeg så meg selv i speilet og tenkte, vet du hva, jeg orker ikke å sitte i kø for å drive og trimme det greiene her. Fuck it, it's off. 6 måneder, det klødde, men selvfølgelig, ja. Jeg savner jo å se det som en boms. Du hadde tatt flere dager å klippe det skjeggene. Det var ganske grovt. Da måtte du ha stubbeteknikk inn for å rett og slett felle skjegget. Ja, det var, jeg kjørte Wildbush, så det var egentlig bare stubbeteknikk som kunne ha hjulpet meg der. Sånn. Ja, helt klart. Vi har også sponset av Drøbak Parkettsliperi. Yes, du riper, vi sliper. Og Drøbak Parkettsliperi har også startet med mikrosement. Så hvis du har lyst til å enten slipe gulvet ditt, eller holde på med mikrosement, så kontakter du Drøbak Parkettsliperi, så får du 20% avslag. De holder på. Hele Østlandet. Hele Østlandet, Oslo, Akershus, Østlandet, Vestfold, you name it, bare ta kontakt. Ja, vi har også sponset av GameOn.no som er Nordens største leverandør av luft- og gassvåpen. Mannegruppa Ottar-medlemmer får 15% avslag hvis de bruker kodeord Ottar2019 når de bestiller i nettbutikken. De har alt fra skogsbukser, turklær, turmat, gønnere, luftgønnere, ammunition, kikkertsikter, you name it, altså det er bare å gå inn. GameOn.no. Oh yeah. Yeah, baby.
Og da begynner vi egentlig å komme oss gjennom alle denne ukens sponsorer. Vi trenger også flere sponsorer I høst, så hvis du trenger reklame på Norges feteste podcast, så ta kontakt med oss. Det vil jeg absolutt anbefale å gjøre. Du treffer veldig mange mennesker for en super rimelig penge. Ja. Yeah. Men da skal dere slippe å høre på flere sponsorer og Patreons og alt det der, for akkurat nå... Så skal det dreie seg om bankran. Ja. Og det blir ikke mer spennende enn bankran. Nei, bankran helt rått. I hvert fall han karen her, han som har rana 19 banker, han har mye historier, og det ikke bare bankran vi hører om. Vi hører om mye annet også. Så det jævlig interessant I dag. Ja. En dritkul dag. Dette her nesten som en film. Altså, da snakker vi en mann som kler seg ut og gjør ran, kler seg ut som prester, kler seg ut som skogarbeidere, gravide. Dette her jo en film, det ikke det, Aron? Jo, altså, han stikket fra politi, det snødd ut, han spor etter seg, bilen han skulle ta, som var da en av de ansatte sine, det var ingen av dem som kjørte den dagen, så han måtte gå til fot, så han hadde politi I hæla, altså det har vært så interessant. Ja, også, at, sneik seg inn til militær og stjerte en AG3 ja. Før han gjorde ran, for eksempel, bøffa biler I Sandefjord for å gjøre ran andre steder, det helt sjukt. Han Norges historiens største bankraner, og dette Martin Pedersen, kos dere. Yes. Kai Eriksen har kanskje vært en av Norges minst populære menn de siste dagene. Han nemlig grunnleggeren av mannegruppa Ottar. Mannegruppa Ottar. Mannegruppa Mannegruppa Ottar. Mannegruppa Ottar. Mannegruppa Ottar. Mannegruppa Mannegruppa Velkommen til Mannegruppa Ottar podcast. Yes, hei. Og jeg og Aron, vi har kastet oss ut på veien igjen. Og denne gangen så det Åsgårdstrand som vi I. Yes. Og vi faktisk på Munchs Café. Åsgårdstrand jo byen hvor Munch holdt til I gamle dager. Ja, jeg faktisk hatt 2 år av mine liv her borte også. Ikke sant? Som barn, merkelig nok, så kjørte jeg GPS-en hit I sted, og landet jeg faktisk akkurat der jeg vokste opp. Det jo helt magisk. Ja, det var magisk, en skikkelig god følelse å komme hit. Ja, jeg har vært her mange år og jobbet, ja, det en av de peneste byene jeg vet om, og her I Vestfold så synes jeg helt klart det den peneste byen. Ja, det kan jeg være enig I. Og, men I dag så det ikke pene byer vi skal snakke om. Nei. For vi på besøk hos kanskje Norges historiens største bankraner gjennom tidene. Yes. Jeg vet ikke om jeg skal si velkommen til deg eller om du skal si velkommen til oss Martin Pedersen, men vi I hvert fall I din kafé på Åsgårdstrand. Ja, velkommen til meg. Vi sitter I finstua da. Vi jo finstua, peistua og sommerhag og litt av hvert, så her sitter vi nå. Ja. Og da må jeg bare korrigere litt. Kanskje den største. Det ikke fordi at jeg stolt av det på noen måte. Som jeg rannet 19 banker på sin tid, da. Jeg tror ikke det noen som overgår det. Nei. Men det ikke noe jeg stolt av overhovedet, men det en lang historie. Det en lang historie, og vi jo veldig interesserte I denne historien her, selvfølgelig. Mm-hmm. Jeg har jo hørt om deg for en stund tilbake siden, og helt siden jeg fikk sniffen I det, så har jeg egentlig sittet og lest. Og når vi endelig fikk tak I deg, så må jeg innrømme at jeg var veldig spent, og jeg veldig spent enda. Men det som slår meg litt, jo liksom, for du jo en vanlig gutt fra Nøtterøy, som egentlig kommer fra en ganske velstående familie. Hvordan det du endte opp med å begynne å rane banker, Martin? Det var fordi faren min døde plutselig. Jeg elsket faren min over alt på jord. Han var en skikkelig mann. Supersnill. Og han var ganske velstående. Så døde han plutselig I basseng, I svømmebassenget. Og da var jeg russ. Jeg var revysjef for russen I Tønsberg I 1972. Så det var lenge før dere ble født. Men I hvert fall så fikk jeg da veldig problemer etter at han døde da. Ja. Og moren min solgte hjemmet mot min vilje, og ting gikk veldig mot meg. Jeg skulle egentlig begynne på jussen eller teaterhøyskolen, men så begynte jeg da alle dumme ting på lærerhøyskolen på Eik. Ja. Og det var ikke noe særlig smart, for da var Pol Pot var helten der, Mao Zedong og sånn, vepnet revolusjon og sånn. Jeg ble mobba for jeg var intelligent. Jeg ble mobba fordi faren min var rik og sånt og greier. Til slutt så ble det for mye for meg, så hørte jeg om en skipsreder som hadde ekte Edvard Munch, og så begynner jeg å leke med tanken på stilet, og da liksom rømte jeg fra virkeligheten da. Mm-hmm.
Og så gjorde jeg dette her i 1974, da var det begynt nå. Ja, for du ble, altså, du bare hadde interessert for kunst, plutselig. Ja, det kom fra familien min, men altså, det var ikke derfor jeg gjorde det. Det var for en slags revolusjon mot det der sosialistiske greiene som jeg fant ut som bare var møkk og skitt og møkk på den her læreskolen. Ja. At jeg ville leve. Ja, men når du begynte da å planlegge første ranet, hvor lang tid tok det fra du var i planleggingsfasen og til du sto inne i banken med våpen i hånda? Jeg var veldig nøye. Da, du skjønner, da jeg hadde gjort dette her, så ble, dette kunstigvis, så ble det mye snakk om, du verden, dette var smart, og sånn kom i Dagblad, VG, Dagsrevyen, og så var det bare lille meg da, på lærerskolen. Så det var jo tilfredsstillende som en som hadde følt at livet var kjipt. Men så tenkte jeg etterpå, da kan jeg ikke rane banka, jeg skal jo ikke skade noen, så skal jeg bare gjøre det en gang. Og da planla jeg et ran utenfor Tønsberg, og da kledde jeg meg som offiser, med beret og lang frakk, og så dro jeg til Trondheim, der jeg hadde vært i militær og kjørt tanks. Ja. Så jeg visste hvor AG3-ene sto, og så gikk jeg bare gjennom porten på kvelden, og så gjorde jeg honnør, og de soldatene bare sto i jakt. Så gikk jeg til rekrutskolen, og så tok jeg en AG3 under frakken, og så gikk jeg ut igjen. Sykt. Og da visste jeg, da hadde jeg et våpen, ikke sant? Det var ikke noe kulere i det eller noe som helst. Og da planla jeg da det ranet, det skulle bare skje en gang, så da, jeg har spilt mye skuespill i den tid da, masse. Så da ringte jeg til banken en ukes tid før jeg skulle dit, og så var det noe som het pengelotteri den gangen, som du kunne vinne, og da var hovedgrensen 250 000 kroner. Ja. Og da ringte jeg dit, og så sa jeg at jeg var en gammel mann som hadde vunnet 250 000 kroner i pengelotteri. Og da sa, kan jeg få bestille de pengene til fredag, for at jeg har en hytte der nede, og jeg trenger penger. Ja, da sa jeg at vi skal bestille penger fra Norges Bank, som bankran har bestilt til penger til sitt eget bankran, ikke sant? Så, men altså da jeg kom dit da, så spilte jeg svenske, forsøkte ikke å gjøre noen ting, jeg skjuter om de forsøker, så jeg, plutselig så la de seg på gulvet, ikke sant? Jeg trodde jo faen hva som skjedde, jeg nesten så rundt meg, for jeg fikk sånn makt på 1-2-3, ja. Det var veldig merkelig psykologisk situasjon. Og det, så tok jeg bare det som var i kassene da, for jeg våget ikke å gå ned til velvet, der de enda, det sto i avisen at det hadde ligget masse, en million eller sånn. Blant annet de 250 000 jeg hadde bestilt, da, men det sto en drosje på utsiden, så jeg torde ikke å gå ned. Men 233 000 ble det med da. Men det var mye penger på den tiden, altså, for da kostet det huset jeg kjøpte, en skipsrederbolig på Nøtterø, ja. Den kostet da 220 000 kroner. Oh, skjønner du? Ja. Så 233 000 kroner var mye penger, altså. Ja. Og så begynte jeg å pusse opp da, så brukte jeg alt for mye penger på det der greiene. Og så når du kom frem til sommeren 1975, så var jeg blakk. Hva skulle jeg gjøre da? Jaha. Da var det nytt ran. Ja. Men av alle våpen du kunne bruke, når du bruker et våpen sånn som en AG3, du får jo litt ekstra respekt når du, altså en ting er å komme inn med en liten pistol, men en AG3 er jo et våpen som, jeg forstår hvorfor folk legger seg ned av det våpenet der. Var ikke det litt vanskelig å dra med seg inn til et ran også? Nei, det var en sånn, du skjønner, på Trondheim, da jeg kjørte tanks, ja. Så var det for det første å være AG3-er med sånn kolbe som du kan slå inn, ja. For du skal ha det våpenet med deg ned i tanksen. Ja. Så en vanlig AG3 er jo ganske lang kolbe som ikke du kan bevege, men det er på den der så kunne du slå ned. Ja. Så det blir som en sånn liten Uzi. Og det er klart at etter hvert så skjønte jeg jo det at, og det jeg overspilte, ikke sant? Jeg sa ikke liksom, forsøk ikke gjøre noen ting, jeg skjuter om de forsøker. Jeg gjorde jo ikke det, jeg skrek ut alt jeg kunne. For jeg kunne ikke røre dem, det var ikke noe kul i det hele tatt, men jeg overspilte, og derfor, og det er jeg veldig lei for, jeg skremte mange mennesker også. Og det har jeg betalt synden for ved å sitte 8 år i fengsel på dagen. Jeg tok, den gang jeg ble arrestert, så ville ikke politiet tro meg engang. Nei. Nei, på grunn av at du hadde plettfri vandel og framstod vel som en person som aldri kunne rane jeg var kunstander på den tiden, og da ville jo alle fiffen i Tønsberg ville være sammen med sånn ja. Politimesteren i Sandefjord liksom, og han som senere ble sjef for retten i Tønsberg spurte, kan ikke vi være venner av Martin? For jeg var jo liksom da ansett som en veldig respektert person. Mann da ja. Så, og jeg er jo lei for at jeg rotet med det, altså lurte de folkene, men jeg hadde ikke noe annet valg. Men sånn er det bare. Jeg står frem med dette her nå, og jeg kommer til å stå frem til det, for den dagen jeg dør, for hva jeg har gjort. Ja. Og sånn er det. Og jeg holder stadig foredrag om dette her. Ja. Ikke for å forherlige meg selv, så, men for å vise det at det går an å rette seg opp, når, selv om skuta har krenga, altså, ja. Så kan du rette det opp igjen. Det var ikke så veldig lenge siden, så holdt jeg foredrag for en haug med forretningsfolk, og da var det en del av de forretningsfolkene som da hadde gjester fra
Kina. Mm-hmm. Og de gjestene fra Kina, de nektet nesten å tro at dette var mulig, at man da kunne rette seg på den måten. Ja. For i Kina så har de en helt annen holdning til innsatte. Der tar det blant annet livet av mange av disse stakkars fangene som sitter her og selger organene deres. Ja, det har jeg sett. Da, og jeg da dødstak nemlig, og vi skal være det alle sammen for at vi bor i et land som Norge når det gjelder sånn som dette her. Vi veldig heldige egentlig på de aller fleste fronter. Det skal veldig mye til i Norge for å bli, altså for å lande helt, helt, helt på bånd, sånn som du ser kanskje en halv prosent av befolkningen har gjort, da skal du nesten ville det selv, altså. Du kan reise det opp igjen hvis du vil. Det kan du, det mener jeg i hvert fall. Men det klart det mye gærent i Norge, det den første du ønsker på, men, ja. Men summa summarum så har vi det bra. Ja, det som vi, altså vi har jo tatt inn mange gjester før som har en lignende historie som deg, ingen kan overgå den enda, men Erling Havnå er jo den nærmeste vi har, som vi har hatt besøk av, og vi synes jo det ganske inspirerende at man på en måte selv etter mange års fengsel og alt mulig, så klarer man å snu det om til noe positivt, og så klarer man å komme opp på beina igjen, og så leve et lykkelig liv, og når vi ser på deg nå, du, superflott kone, du driver en egen kafé her på Åsgårdstrand som går så du synger. Det er ikke hele tiden da, det litt vanskelig vinter da. Selvfølgelig, det altså, Åsgårdstrand er jo en litt sånn død by på vinteren, men da må man jo bare jobbe på sommeren, og du står du vet at det å drive her sånn, for meg, det det som holder meg i livet, fordi at jeg treffer masse hyggelige mennesker, ja. Og det ikke mye som skal tilføre for latteren fram, og det så befriende. Ja. For det egentlig kunne jeg jo gravd meg ned i tårer, altså hvis jeg skulle gått, latt det gå inn over meg, at jeg har vært så dum som det var. Ja. Men jeg skal fortelle, jeg har vært, en gang så ringte det på døra mi, for noen år siden, og stod en mann der, og så sa han, kjenner du meg igjen? Mm. Nei, jeg kjenner ikke deg igjen, sa han. Jeg var banksjef og Hvittingfoss, det er du randet banken der, sånn. Hva skal jeg si da? Skulle jeg liksom si takk for sist? Ja. Nei, det kunne jeg gjøre, men jeg spurte om han ville komme opp på en kopp med kaffe. Ja, takk, sånn. Mm. Og så kom det, nå vil jeg gjerne at du skal være min jurist, sånn. Han heter Per Haugen, og kom fra Hvittingfoss. Ja. Og det, vi vant saken hans, og det sto han i Dagbladet, og bildet hans og greier, så det ikke naturlig, jeg brukte det for alt det var verdt. Ja. For rett og slett å... Det godt å reise opp igjen, altså. Ja. Men jeg har fortsatt problemer her. Jeg skal arve en rik dame her nede i Åsgårdstrand. Mm-hmm. Da var det plutselig sånn, og jeg skal sikkert ta livet henne, ja. Ja, det leste jeg med avisa til. Ja, sånne ting som det er veldig slitsomt, men jeg må leve med det, jeg har ikke noe annet valg. Nei, så på grunn av at du har gjort de feilene du gjorde for så mange år tilbake, det er jo 40 år tilbake snart. Ja, det er det. Så, men det er bare å si at jeg stopper utenfor en bank da, i Horten eller Tønsberg, som de nærmeste byene. Ja. Bare da si det. Ja. Og så ser jeg på inn der, og så ble jeg litt morsk, og så tenkte jeg, herregud Martin, hvordan kunne du finne på noe sånt? Men så går en dame forbi da, og så ser at jeg stirrer på banken og ser litt alvorlig ut. Åh, nå skal han sikkert starte på nytt. Sånn er det mange som er, altså. Det er så lett å lage sladder og løgner og faenskap, at du ikke har tru det. Men nå er det ikke penger i banken lenger. Nå er det hvis du skal på Kiwi eller på posten, nå er det penger. Ja, det interesserer ikke meg hvor det er penger, men det finnes alltid gutter som gjør dumme ting. Ja, og som vil prøve sånne ting. Og dessverre så er det jo folk som prøver på terrorisme og faenskap, altså det er veldig trist. Ja, vi hadde jo et tilfelle her for ikke så lenge til små også. Så, ja. Men du har tatt noen sjanser når du skal rane bank, men hvor lang tid i forveien har du brukt da? Hvem bankran har du brukt minst tid på å planlegge, som kanskje kunne gått mest skjeis av alt? Nei, det er sånn... så mange, skjønner du. Altså, jeg er veldig nøye, altså. Det andre som jeg tok mest tid på å planlegge var det Norges Bank. Da begynte jeg å spane på Norges Bank, og der var det flere 100 millioner kroner inne i safen som var åpen, velvet da. Og så var det sånn tellebord bak, da, før pensjonsutbetalingen, det var helt stappfullt, og da la de pengene ned sekker. Men så oppdaget jeg at disse sekkene, de ble jo da fraktet av politiet til postkontoret, og så ble de da fraktet videre da. Ja, det er bare... Og så går det an å stoppe litt, eller? Ja, vi kan stoppe i 2 sekunder ved. Stoppe i 2 sekunder, for nå vi prøvde å få tak i meg. Ja, det, vi sitter som sagt på kaféen til Martin, jeg og Aaron, og Martin driver jo kaféen her. Ja, han er åpent nå, sånn er det noen som... Ja, det var en som kom igjen, sånn litt ordentlig. Ja, vi holder det gående så lenge vi, vet du. Ja, vi er jo som sagt på besøk hos Martin på kaféen hans i Åsgårdstrand, og her har det kommet noen inn døra. Det er,
Ikke gærent bare det. De som jobber her skal slutte for dagen, og så er Martin som sjefen. Så... Da sier han ha det. Ja, man sier ha det til sine ansatte. Ja, det er jævlig fint sted her. Det henger jo selvfølgelig bilder overalt. Det er munk overalt her. Det er munk overalt. Skrik på siden her. Ja. Alt ekte, ja. Ikke sant? Men det jeg skulle si da, som jeg avslutter med litt i stad, så skulle da jeg ta den banken, men så fant jeg ut at de pengene ble fraktet til postkontoret i Drammen. Ja. Og da tenkte jeg at herregud, det jo mye bedre å ta den politibilen, for da jo ferdig pakka. Og da fant jeg også at det måtte jo være, for da var det 10-12 sekker, ikke svære postsekker fulle med penger, så jeg tenkte at milde himmel, det må jo være mange, mange, mange herrens millioner. Ja. Og jeg forstod senere at det hadde vært opp til 30 millioner som gikk der. Okay. Og det var samme som 300 millioner i dag, altså. Ja, det er litt annen... Det er litt annen... Det har vært litt inflasjon. Det har vært det. Men da, så da, siden du spurte på den måten her, så planer jeg da å ta det. Mm. Og da var det sånn da at vi måtte komme i riktig tidspunkt og sånn inn i den gården da. Ja. For vi kunne ikke skyte noe, det var helt umulig. Jeg ville aldri gjort det, og han som jeg var sammen med, han, kameraten min, som vi gjorde 5 banker sammen med, det, vi kunne ikke gjøre det. Og da var det sånn at det var 2 ganger skyte gærent, og da gjorde det ikke. Nei. Og da tok vi såkalt noen sånne venteran i mellomtida da. Så er det noe du anså som mindre risikofylt enn den norske bank da, eller? Ja, altså, og da var det jo da vi tok en bank utenfor, det er jo, dette er 40 år siden, det er bare ja. Historie, ikke sant? Ja, ja. Men da tok vi da en bank der utenfor det, og da hadde han, han var jo frisør, ja. Så hadde han frisørsalongen sin ikke så forbasket langt unna banken, og vi var jo da maskerte, mm. Og så var det en som het Bylov Berntsen da, som da var banksjef der, og han var jo med i samme teatergruppe som meg. Åja. Så jeg måtte jo, vi var jo maskerte, så jeg måtte passe på så ikke han kjente meg igjen, ja. Men jeg måtte jo også gjøre stemmen min da helt annerledes, ikke sant? Og han sto da faktisk, jeg forteller jo at jeg faktisk var ganske en snill bankraner, for han holdt nøkkelen til velvet i hånda, og ja. Han nektet å utlevere den. Men jeg tok ikke og la ikke hånden på den en gang, prøvde ikke å ta nøkkelen fra den en gang, for han sa nei, og da respekterte jeg det. Ja. Så vi tok det som var i kassa. Men det som er litt morsomt i hele den historien, var at dagen etter ranet, så var jo frisøren på baket på plass på, som frisør. Ja. Og hvem var det som kom og skulle klippe seg? Det banksjefen. Var banksjefen det. Ja. Så han satt der i stolen og fortalte om den der forferdelige bankranet. Og så sto han som hadde branet han og klippet den. Ja, altså, man må se litt stort på det, altså, for det er bare en søt historie. Ikke søt, men det er en historie da. Det er en jævlig bra historie. Og jeg har møtt mange av de som er truffet, mange av de som er ranet, og ja. Politifolk alt sammen etterpå, og vi er blitt gode venner. Ja, er det noen som kommer hit på kaféen som allerede vet, Martin, altså mange kommer hit og vet, for du har jo nesten blitt en sånn legende egentlig da. Mange kommer hit, det senest her om dagen. Ja. Så var det da en mann fra Drammen som satt bak her med flere andre venner fra Drammen. Ja. Og så sier han plutselig, du Martin! Og jeg kjente han ikke, så det er Martin liksom. Ja du, da skal jeg, jeg må si deg takk jeg, for at jeg jobbet i Norges Bank da du ranet banken der. Og da trengte vi flere ekstrahjelper, og da ble kona mi, det var sånn jeg traff kona mi, for jeg var jo ekstrahjelp, så jeg kan takke deg for det. Og det var han der som hadde vært, han som var lensmann i innom mot Drammen der da. Ja. Han sa til meg det jeg var her, og først så sa han ikke hvem han var. Men så etter en stund så sa han det, du Martin, jeg kan takke deg for en ting, jeg fikk så mye overtid at jeg klarte å beholde huset mitt på grunn av deg. Så, ja, det ble såpass, ja. Så det er jo, mange av disse menneskene her har jeg da blitt gode venn med, og det er jeg takknemlig for. Han ene du ranet sammen med, han Bjørns. Ja, du sa jo til han lyst til å være med på et ran, og så presset han det etterpå. Ja, det var ikke så rart, for at det er klart at han hadde dårlig råd. Jeg forstår den menneskelige faktoren, den psykologiske faktoren der. Først så sa han ja til å være med på Norges Bank, ja. Men så etter en ukes tid så ringte han tilbake og sa du, nei, jeg vil ikke være med like mer, men hvis ikke jeg får 100.000 av det, så anmelder jeg det. Ok, ja. Og da hadde jeg ikke noe annet valg enn å gi inn de 100.000. Nei. Men så jeg da, vi bodde ikke så langt fra hverandre ut på Nøttere, på Teie, og da var det slik at jeg tilfeldig traff han og kona. De var da handlet, og da hadde de en ny bil. Ja. Og hun hadde en ny kåpe, hun så veldig ny ut i hvert fall. Ja. Og så var de under handlet, altså slakteren, Skjeggerø. Riktig. Som de faen meg skulle være mange millionærer. Riktig. Og da tenkte jeg, her går penger fort. Ja. Og det stemte nok, for jeg gikk til han da etter nyttår. Og da var det viktig å få han med på et eller annet, ikke sant? Så da sa jeg, ok, vi bør ikke rane Norges Bank, men kan du ikke være med på en mindre bank?
Ja. Ja, sa han da. Og da tok vi Rygg og Våle Sparebank gang nummer to. Ja. Det ikke så veldig lenge siden jeg hadde noen fra Rygg og Våle Sparebank her, som da hadde blitt ranet av meg. Og da fikk de gratis softies og greier. Ja, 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 men da var du fornøyd da, holdt jeg på å si. Det jo en veldig bra historie også, da, uansett. Hvis så lenge ingen blir sånn ordentlig traumatiserte, så... Ja, for du skadet jo aldri noen. Nei, nei, jeg har aldri lagt hånd på noen, men jeg skremte dem, og det er klart. Jeg fortjente de 8 år jeg fikk i fengsel, og det var 8 år, en hard tid. Særlig til å begynne med, men jeg kan bare fortelle deg at du vet, i fengsel så er det ikke sånn at du er nødt til å vaske celladelen og sånt. Nei. Ellers, ikke engang jeg selv, det ikke sånn som i militæret. Nei. Men jeg, så det var mange som hadde grisete celler. Men jeg tenkte som Søren da, jeg skulle være i flere år da, på en sted og jeg studerte jus, så tenkte jeg at jeg gidder ikke å leve sånn. Nei. Så jeg søkte ledelsenhvile om jeg kunne få lov til å tapetsere cella. Ja, sa de. Så jeg fikk jo moren min da, til å kjøpe dyr lintapet, så det var vintrø lintapet på veggene. Så hadde jeg prismekronen i taket, ja. Persisk teppe på gulvet, ekte malerier på veggene og sølvbestikk. Ja. Og når de da kjørte dynastiet, så satte jeg meg bare til... til og hadde de jo bare så plommet jeg i. Hørte det egentlig ganske behagelig ut da. Ble det oppholdet finansiert med de penger fra banken, eller? Nei, nei, nei. Vet, moren min hadde jo arbeidet ned litt til faren min, så hun var velstående, så hun gjorde det. Ja, men en ting som slår meg litt når jeg ser på den historien din, det er jo det at du har jo drivet litt med teater, som du nevnte. Men i tillegg så har du jo vært en sånn person som har kledd deg ut som masse forskjellige ting. Du snakket om en, altså, jeg har lest at du kledde deg ut som en engelsk mann, som en dame med barnvogn. Hva er det sykeste du har kledd deg ut som, og hvordan er det du egentlig kom på den ideen med å kledde deg ut sånn? Ja, så det som er, hvis du tenker om det, hvis du skulle, altså det er jo forferdelig å si det, men altså hvis du skal rane en bank da, ja. Så skal du komme deg unna. Selvfølgelig. Og da prøver jo de da å finne ut hvor forsvant denne personen, og hvis du da forsvinner som ånd i en filehev, så har du jo ikke en nubbe-sjans til å finne deg. Nei. Og da er det jo bare å forandre identitet. Ja. Ikke sant? Hvis du da går gjennom, så plutselig kommer du som dame et annet sted, pui, borteblenget, ja. Pui, sånn, det var problemet, ikke sant? Sånn var det. Så jeg brukte bare, og jeg har spilt mye skuespill, jeg gikk jo dramalinja på, jeg var jo... Ellen Horn var jo da, jeg var med, som var teatersjef på Nasjonalteater og så videre, ikke sant? Og masse sånne andre mennesker var jo venner av meg i barndommen. Ja. Så jeg burde ha gått den veien. Men skjebnen ville jo at jeg ble på den gærne siden da, og de på den riktige. Ja, men du fikk jo på en måte brukt skuespilletalentet da. Jeg regner med at du må jo på en måte ha gått litt inn i noen av de rollene. Øvde du noe på forhånd, eller ja, bare? Ja, det er jo selvfølgelig, det er jo. Ja. Og hvordan. Men ikke sant, nå, det som er hyggelig, det er at når jeg driver dette stedet her, ikke det at jeg er stolt av dette her, men det kommer valfartige folk hit, ja. For vi skal ha bilder og alt sånt og greier, og jeg forteller åpent og ærlig om det som har skjedd. Ja, ja. Ikke for at jeg er stolt av noe av det, men fordi det er rett opp skuta, og det er folk glad for. Ja. Og det forteller veldig mye om Norge, skjønner du, som land. Som da, altså, hvordan kunne en gutt som er så ressursstrakt med meg da, jeg var veldig flink til mange ting, jeg. Ja. Jeg har aldri vært noen flink snekker og sånt, så det kunne jeg aldri blitt, men jeg var flink med mange andre ting. Jeg var jævlig fint til å danse. Danskonkurranse den gangen vant jeg. Da danset jeg mot en den gangen kunne vi si neger da. Ja. Nå kan vi si black, en svart person. Ja, ja. Da danset jeg, jeg var turner også, jeg danset med veggene og sånt, så egentlig burde jeg gått den veien. Men det ble det da, jeg rotet med livet mitt sånn som jeg gjorde. Ja. Og det jeg skal si til alle unge, også alle gutter, alle menn, realiser deg selv. Du må ikke høre, da jeg skulle ha aldri begynt på lærerskolen i Tønsberg, så aldri skulle realisert meg selv. Ja, for du følte faren dins drømmer i stedet for dine egne? Nei, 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 faren min ville ikke faen ikke at jeg skulle bli, unnskyld ikke, nei. At jeg skulle bli lærer, nei, nei, nei. Det var fordi min kone, den kone da, sa, kan du ikke begynne på lærerskolen da, Martin? Så for det er to måneder fri. Ja. Jeg kan ikke legge skylda på henne, ikke misstå. Nei, men jeg Men jeg var da, gjorde det da, min tullebok, i stedet for å da dra til Oslo. Ja. Og så begynte det på den måten der sånn, og så balla det bare på seg. Men du kan si det når du snakker om det. Dette er på en måte min scene nå da. Ja. Munchs Café er min scene nå. Og når jeg da får skjenkebilen igjen, så jeg var så dum at jeg... For da jeg bygde Munchs Café på 90-tallet, og da søkte jeg om skjenkebilen. Stemmer. Da fikk jeg ikke skjenkebilen med en gang, fordi at de mente at det skulle bli nattklubb. Ok. Men da måtte jeg gå til rettssak mot kommunen, og da fikk jeg. Ja. Men så var jeg så dum at jeg er jo en mann da, fra mannegruppen 8, så vi menn er jo menn, ja. Og jeg var da, altså menn kan gjøre litt sånn dumme ting. Jeg kjørte 0,4 promille ja. Fra Tønsberg for 10 år siden i august, akkurat som nå. Ja. Og nå er det 10 år siden, og da var det noen som ringte, og så fikk de da, sier jeg, politiet stod og ventet her, og så tok de fra meg da sertifikatet, og så brukte politikerne dette imot meg for ikke å da igjen
for at jeg da ikke skulle ha videre skjenkvilling. Ja. Men nå det 10 år siden, og da skal jeg ha. Og da skal jeg love deg, kjære venn, at når det skjer, så skal jeg holde stand-up her om mitt liv. Ja, det tror jeg. Men da må folk ha litt innabors. Det må den. Ja, men det tror jeg, altså den historien din jo, altså man kan si mye, den inspirerende, og litt av grunnen til at den inspirerende jo på grunn av at du har jo på en måte vært litt på bånd. Ja, ja, det skal jeg love deg. Og så har du klatret, og så har du klatret, og så har du klatret, og her har du huet over vann. Her har du en kafé. Men det ikke bare lett å være meg her i Åsland, altså, for det et lite sted, og jeg skal fortelle deg, veldig mange mennesker har et negativt syn på meg, fordi de tror ditt, og de tror datt. Ja. Jeg skal arve en rik dame, da skulle det en eldre dame, ja. Da var det plutselig sånn, han skal sikkert ta liv av henne, ikke sant? Ja, altså, jeg må leve med sånne ting, det tøft, men det sånn som du, han du nevnte i Stavar, han heter en, han som var sleggemann. Erling Havna. Ja, Erling Havna. Han har sikkert hatt det tøft han også. Han må leve med det, ikke sant? Du må leve med det. Du blir, man blir hard av det, ja. Ja, du blir, altså, du blir forhåndsdømt. Det liksom sånn, en gang forbryter, alltid forbryter, og det bare tull. Det sånn, hvis du kunne gjort, spolt tilbake alt og startet på nytt, hadde du gjort det samme igjen? Nei, hadde, absolutt ikke. Hva hadde du gjort annerledes, da? Uff, det så mye jeg skulle gjort annerledes. Edith Piaf en sang, jeg vet ikke om dere kjente henne, men «Je ne regrette rien». Jeg angrer på ingenting, men jeg vil si akkurat det motsatte. Altså. Jeg angrer på mange ting. Ja. Masse, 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 masse. Ja. Jeg ville aldri gjort det. Men jeg har alltid vært en snill person. Ja. Jeg skal fortelle at min barnehagetante, hun kom hit etter at jeg hadde bygd Munchs Café. Jeg husker på at jeg gikk på barnehagetante. Det var vel faren din, var vel ikke født en gang, tenker jeg. Nei, men han var født i 60, han født. Ja, ok. Jeg gikk i barnehagen på 50-tallet, og da hadde jeg en tante Liv. Ja. Og så kom hun hit, hun er død nå da selvfølgelig, og så kom hun hit og så sa han, det er så rart Martin at du skulle bli bankraner, for du var den snilleste av alle barna i barnehagen. Og jeg har alltid vært snill, det er sant. Men når du ser tilbake på disse rana, hvor nærme var du var å bli tatt, var du noen gang nærme å bli tatt under noen av ranene? Ja, det var jeg, det må jeg jo si, jeg må ha litt flaks også. En gang så satte jeg meg fast, det var rana en bank ned på Sørlandet der, og da, det var på vinteren, og så passet ikke det jeg skulle sette bilen og sånn, så jeg måtte improvisere. Og da måtte jeg da plassere bilen i en sånn snøfånd, og så måtte jeg komme meg inn i, over noe skog og sånt noe greier, og da satte jeg meg fast i en sånn veldig dyp skråning, hvor det var masse snø, masse kvist under snøen og sånn, så beina satt fast og sånt noe greier. Ja. Og så plutselig, før jeg visste ordet av det, så var det liksom 50-60 politifolk med hunder og sånn rundt i området der, og bjeffing og Frans Oldemor. Ja, ja. En annen gang så kom jeg da til, det var en bank ned i Larvik, da hadde jeg planlagt at, det høres jo helt ut som det er tatt rett ut av Olsen-banden, og han skrev til meg forresten mens jeg satt i fengsel. Han som spilte en gang da? Ja. Kult. Og da kom jeg til banken med masse håndjern, og skulle liksom ta de ansatte, det var før åpningstid da, så skulle jeg ta de da en og en, og skulle vi gå ned i velvet da, når vi kom, så lang rekke, og så skulle jeg ta bilen til en av dem, så jeg hadde ikke med meg noen bil. Men så da gikk jeg inn, jeg var sånn forgang bak deg, vet du, og akkurat da jeg gikk inn i banken og hadde da tatt frem revolveren da, unnskyld at du må liksom bruke det altså når du skal ha en bank, uten at den blir brukt selvfølgelig, så åpnet plutselig døra inn til selve banken seg, og så kom da vaktmesteren ut, og han var ikke dum. Han skjønte med en gang da han så meg at «Oi, her er et bankran på gang», så da han smalt døra igjen. Ja. Og da var jo hele greiene gått i adundas. Ja. Så jeg kunne selvfølgelig skyte opp en annen gærnmann, men hva skulle jeg gjøre det for? Ikke sant? Det var ikke mulighet til å få noe som helst. Og da måtte jeg bare stikke av, men da var det nysnø, og da hadde jeg ikke bil. Og da så du sporene mine i snøen ute i gata der, hele Larvik. Og da stakk jeg som fanken, ikke sant, og gjemte meg i et sånn gammelt hus, og så plutselig så var det da liksom masse gneldring og sjefer og sånn der rundt der, og da satt jeg der i timevis oppe på frysehjelm, så jeg har nok vært i nærheten å bli tatt, jeg må nok si at det var mye flaks, det er jeg med på. Hvor mange ran er det blei til sammen da? Ja, det er ikke noe skryt av, det ble 19. Det ble 19, altså Wikipedia stemmer altså. Ja da. For du har egen, jeg har jo googlet deg litt, du har faktisk en egen Wikipedia-side som er ganske utfyllende, hvor det står om deg, så du har jo på en måte vært, altså du har jo blitt en ordentlig kjendis på grunn av disse ranene da. Så det jeg håper, hvis du skal si det jeg håper å bli kjent for, er at jeg har reist meg opp igjen, og at jeg er god mot de menneskene som er her, for det er det som gir meg mening i livet, det er å være god mot de gjestene som kommer her og sånn, det er veldig viktig, altså. Jeg får folk til å le og hygge seg hver eneste dag, selv i dag, en haug med mennesker. Og det gir meningen til livet mitt. Ja,
Det är väl mycket att göra här på sommaren på Åsgårdstrand, är det inte det? Ja, det är massor av människor inom här och det är väldigt full fart på sommaren och det har varit väldigt fint sommar I år. Ja. För då kan varmt bak I sommarhagen som du ser där ute. Där är det plats 100 människor men det har varit allt för varmt I fjor var det allt för varmt. I år har det varit bättre. Ja, lite bättre temperatur men det har varit bra varme här och nå men Ja, men inte för varmt då. Hvis det blir för varmt så blir det 30-40 grader bak där så för det är helt fint. Ja, för ja, inte sant, det är vindstille där bak där. Riktigt. Ja. Men det är varmt. Vad är det som har gjort att du har bosatt dig här på Åsgårdstrand? Du är ju nötterögd. Nej, Tønsberg ut där. Tønsberg ut där. Ja, för du uppvuxen I Tønsberg eller? Ja, alltså ja. Moren min är från Åsgårdstrand. Ja. Och hon fanns där en rik man från Tønsberg, det var faren min. Okej. Okay. Och så växte jag upp I Tønsberg. Ja. Faren min var grosserer och han formann I Handelsstaden och näst störst agentur för Storebrand. Ja. Och tjänte en miljon I 72 netto när andra tjänte 30 000 och så jag är uppvuxen med sölse. Ja. Men jag har aldrig varit bläret eller något sånt. Det var bara en självfölge. Vi har blivit kört runt I svär Mercedes och sånt till skolan och sånt. Ja. Men vad har du spurt om förresten? Jag blir bli så gammal att jag hörde inte det. Kanske du har glömt det då? Nej, det var väl egentligen det med var du var uppvuxen och sånt. Men nu skönt jag det. Ja, hur han kom hit. Ja, hur du ändt upp I Åsgårdstrand. Ja, riktigt det också. Du skönt att moren min sålde hus med vårt och det var väldigt trist och så flyttade han I en lägenhet här I Tønsberg. Ja. Men då jag blev arresterad så var ju det väldigt kjipt för henne, ikke sant? Mm. Och då så blev jag satt I fängsel och så hon var ju välstående hon då så hon och jag fick då Tønsbergsblad I fängslet. Mm. Och så såg jag då ett hus, ett väldigt flott hus som ligger rätt bak här, svär villa. Ja. Som var till salgs. Och så spurte jag då mor min kan du inte köpa det der, den villan? Och då gjorde hon det och då var det en svär diger lägenhet I första etasje och en diger lägenhet I andra etasje och så då senare så fick jag den lägenheten I andra etasje och bo där. Ja. Och då bodde hon I första så sån var jag och då hon blev gammal så var det naturligt för mig att flytta ut och passa på henne. Hon döde för länge sedan. Ja. Men jag ville vara snill mot henne, akkurat som hon hade varit mot mig. Ja, jag måste ju säga att det står väldigt respekt av det. Det är många som bara stuer bort de äldre på hem och kommer en gång I uka kanske på toppen. Jag måste ju säga att då har du verkligen puttat in den tiden som det hon puttade in I dig när du var baby också. Ja, då hon var väldigt hon kom med det som jag ska fortelle. Hon kom ju fra en, altså hun var en ordentlig sånn sosietetsdame, men hun var ikke dårligere enn at da jeg satt I fengsel, så kom hun dit med Bergan Meis, som en I familien hadde vært, han hadde vært frontkjemper da, han hadde hatt da mat og sånn, og de hadde jo maskinpistol hjemme da, som, ja. Som han hadde brukt på gutta på skauen, ja. Og da hadde hun med seg mat der og sånn, og julenisser og sånn for jul, som hun hadde med da, besøksrommet på, I fengsel da. Så kult da. Ja. Så hun var jo en veldig god mor på den måten, og da var det naturlig for meg å selvfølgelig støtte henne. Ja. Hvordan det du opplevde ditt fengselsopphold da? Hvordan var de andre gutta mot deg sånn, når du satt? Nei, da kan jeg bare fortelle deg at til å begynne med var det jo blodhardt. Jeg ble angrepet fysisk 2 ganger for de jeg hadde tilstått frivillig. Mm. Men jeg ganske sterk, så jeg fikk jo slengt dem I veggen før jeg fikk sagt ordet. Da. Men og andre ganger så ble jeg trua. Ja. Det var, jeg var på avdeling L den gang, og da var det var 16 personer på den avdelingen, og så var det kommet nye regler for hvis du skulle få permisjon eller noe sånt. Mm. Og da sa han som var lederen, uten noen navn I noen som helst, for denne avdelingen, for han var den som fôret alle med narkotika. Jeg, på min side, jeg har aldri røkt, jeg har aldri drukket øl, jeg har aldri drukket kaffe. Selvfølgelig har jeg gjort mange andre gjerne ting, som du vet om, men jeg har ikke gjort de tingene der. Nei. Og selvfølgelig har jeg aldri brukt stoff. Nei. Men da var det sånn da, at hvis ikke du ga urinprøve, ja. Så fikk du ikke permisjon eller noe sånt. Nei. Og så sier han da, nåde den som gir urinprøve nå, den tar vi livet av. Uff. Og da satte 15 narkomaner der, og jeg. Og da sier jeg til dem da, at hør her, dere sitter nå for det dere gjør, jeg skal bestemme over meg selv og bare prøv dere. Så det skjedde ikke noe, de så jo orden på meg alle sammen da. Mm. Men så skulle det være innlåsning på denne avdelingen 8:50. Og da 8:55 så gikk jeg til han som var inn til han som var lederen, og så satte jeg fingeren, så trykket jeg den opp I trynet på han, og så sa jeg da, du hør her gutten min, jeg har skutt rundt politifolk med 357 Magnum, så bare prøv det. Mm. Og etter det så ble han bare søt og snill, og da sa han, skal det være noe mat på den der, Martin? Skal jeg lage noe egg og bacon til det? Så du måtte sette deg respekt da. Ja. Men det var, og jeg kan fortelle deg bare sånn for å komme opp på den myke siden av meg da, så var det jo da sånn at det var, kristne kom jo da dit fra Philadelphia I Drammen, og de betydde veldig mye for meg. Mm.
For at det var veldig hardt, ikke sant? Altså, det var ingen der, de la armen, altså vi uansett hvor mye mannfolk vi så trenger vi noen som gir oss litt kjærlighet. Ja. Og de la hånda på armen på skulderen min og sa, nå ber vi for Martin, ikke sant? Og det betydde mye for meg. Ja. Men det var også vonde ting som skjedde der. Det var blant annet en fange som kom ut på permisjon. Han drepte en av de kristne som kom til fengselet for å hjelpe dem. Ja. Så jeg har sett mer enn det meste her i verden, altså. Ja. Og derfor så jeg veldig... Jeg gjorde mye med meg, men de 8 årene har jeg gått av, for jeg forstår jeg mye mer av menneskesinne, og jeg mye mer tolerant enn de aller fleste og sånt noe greier, men jeg håper også, jeg ser på meg selv som ganske storsinnet da, ja. Men selvfølgelig ikke sånn at du kan gjøre noe vondt, det er jo helt forferdelig, men det, han var jo da, han kom da fra, denne personen kom fra et psykiatrisk sykehus oppe i Trøndelag, som ble nedlagt, ja. Reitgjerde. Mm. Han kom fra et psykiatrisk sykehus. Ja, og så var han da kommet til fengsel, for de ledla Reitgjerde, ja. Og så kom han da til der, og da var det sånn gudstjeneste i kirken, og da kom det folk fra Bærum, som var veldig snille, kristne mennesker, som da ville være snille mot medmennesker, ikke sant? Ja. Og da var det sånn at da han fikk sin første permisjon, så dro han hjem til denne damen, og spurte om han kunne låne en dame da på 80 år, og spurte om han kunne låne da bilen hennes da. Men han hadde jo ikke sertifikat engang, så hun sa nei, men da drepte han henne også. Fy faen. Og da, jeg fikk ikke referert hva han hadde sagt etterpå, han var jo tilbakestående, og sa, ja. Nå blir han mor sint på meg nå. Så det, sånne, ikke sant, altså, ja. det er tøft. Å sitte inne med sånne kan jo ikke være bra. Nei, men altså, du gjør ikke allikevel verden så sort-hvitt. Jeg satt inne med en lærer, han var kristendomslærer. Ja. Han drepte gymlæreren ved samme skole, fordi de drakk sammen, og han skjøt den med spolerskoler, så han første læreren han brant opp, han er gymlæreren, og leiligheten også. Og når jeg traff han i fengsel, så sa han, du Martin, jeg er jo kristen, så jeg mente det ikke. Så liksom, du får et veldig sånn nyansert syn på mennesker og alt det der, altså. Ja, du fortalte jo at det kom noen kristne og så snakket med deg og tok vare på deg. Ja, det betydde mye, veldig mye. Ja, senest i dag så hadde jeg besøk av 2 damer som satt der, og den ene var i familie, men det var ikke hun som direkte hadde vært der, men vi snakket om dette her. Har det gjort noe med din tro, at den har blitt sterkere? Jeg skal fortelle deg det, at ja, jeg takker minst 1-2 ganger om dagen for at jeg har det som jeg har det, og folder hendene, og det gjør jeg, og takker jeg. Ja. Men om jeg takker da naturen, eller om jeg takker Gud, eller hva det er for noe, det vet jeg ikke, men jeg takker i hvert fall, for det er veldig viktig å være takknemlig for at vi har det som vi har det, altså. Vi har det jo veldig bra. Ja, ikke sant? Vi er så heldige å være friske. Jeg har venner, sånn som en som jobber her en del. Hun har mistet datteren sin, 22 år, fikk kreft. Mm. Altså, det er så mye vi må sette pris på. Og det som er liksom min moral nå, det er å være så snill mot andre mennesker som du kan, Martin. Det er det som er det viktigste. Ja. Jeg leste, du fortalte at du kledde deg som prest, og så dro du til Schweiz. Ja, prest, ja. Prest, ja. Og så drev du og vekslet mye penger. Hvorfor dro du ditt for å veksle pengene? Hvorfor tok du ikke bare og tok de norske pengene og gjorde dem litt eldre, for å si det sånn? Jeg gjorde det, men da, på det tidspunktet, dette var i 1980-81, da hadde jeg bestemt meg for nå må jeg ut av det, jeg må investere disse pengene nå, så jeg hadde tenkt å kjøpe en forretningseiendom eller noe sånt nå, og det gjorde jeg senere da. Men jeg hadde jo da lest om Schweiz og Liechtenstein og sånne skatteparadis, som det kalles, ikke sant? Så jeg visste at det kunne være greit å få vekslet der nede. Mm. Så da kledde jeg meg som prest, og så la jeg krigsropet og Bibelen opp og hattehylla bak. Ja. Og så, for at det da skulle virke mest mulig mistenkelig, ikke sant? Ja. Og så hadde jeg da mange millioner inne i dørene og under seten og alt sånt, og så kjørte jeg til Schweiz. Ok, du stasjet bilen med alle kanskje, så satt i kursen. Ja, så gjorde jeg det, og da så gikk jeg som meg selv og vekslet. Og da hadde jeg på forhånd funnet ut at 10 000 sveitserfrank, det kostet ca. 30 000 norske kroner. Og da sa jeg, monsieur, I want to have 10 000 Swiss francs. Ikke sant? Og da sa de, oh, that's 30 000. Det kan du snakke tysk da. Ja. Men så gikk jeg da fra bank til bank, og det var jo for så vidt den feilen jeg gjorde. Men jeg er glad for det i dag, altså, for da var det da, jeg fikk jo ekstra alle pengene, så var jeg ganske smart, så dro jeg da til Liechtenstein. Jeg var jo da på det tidspunktet, hadde et galleri i Tønsberg som heter Galleri Athene, og alle kjente meg som en kjent kunsthandler. Ja. Og så dro jeg da til Liechtenstein, og så etter flere besøk der, så fikk jeg han som var sjef for banken Liechtenstein til å opprette et firma, som jeg kalte for Kunsthandlung und Finanzierung AG, som lå i Vaduz. Vaduz er hovedstaden i Liechtenstein. Okay. Og så ansatte jeg meg selv som kunstekspert der, for det rimer jo.
Ja. Og så søkte jeg Norges Bank, den samme banken som jeg stjert alle penger fra, om jeg kunne få låne 5 millioner av det firmaet. Og det tilsvarer jo 50 millioner i dag, ja. Og da kom pengene tilbake til Tønsberg da, altså de pengene der. Ja. Og det, da sto han DNB-sjefen og boka nesten ned i gulvet. Deres penger er kommet der, Pedersen, deres penger er kommet. Og da kunne jeg kjøpe meg en forretningseiendom som jeg hadde drømt om. Og da var jeg ute av det, ikke sant? Da kvittet jeg med alle ting på det dypeste hullet ut i sjøen her, ja. I Oslofjorden. Og så begynte jeg å pusse opp den eiendommen og planla sånn da. Men da kom jo, de trengte jo ikke alle de nye sedlene i Liechtenstein eller Schweiz, så Nei. de solgte dem til Norges Bank. Ja. Og da, oi, her har de jo vært i Schweiz og i Liechtenstein, ikke sant? Så det som skjedde da var at, for jeg vekslet noe i Schweiz og noe i Liechtenstein. Men ikke i forbindelse med firma da, selvfølgelig. Men i hvert fall da var det en som het Egil Saugerud, som var sjefsetterforsker i Drammen. Ja. Han tagget da, bønnfalt politimesteren, hvorfor gjenåpne saken, for den var nesten 2 år etter rand dette her. Og da fikk han lov til det. Og da dro han og en kollega til Schweiz, ja. Og så fikk de laget en fantombilde Riktig. Av denne personen. Og der hadde jeg vært så dum at jeg hadde gått rundt meg, så det kunne vært deg for eksempel på den tiden, eller deg, hvis du var litt yngre. Så da var det da, så publiserte de bildene da i VG og Dagblad, Dagsrevyen og sånn. Og så var det da en person i Tønsberg som syntes at han har brukt mye penger. Hun leide en eiendom av moren min, eller mannen hennes, han hadde fabrikk, båtfabrikk. Og da sendte hun inn mitt navn. Men det var 80 andre personer. Riktig. Og så tok de med alle disse her bildene på alle disse personene til Schweiz, og så sa de, han er det. Og da begynte de å spane på meg, men da trodde ikke politiet at jeg hadde ranet noen bank. Nei. De trodde at jeg hadde kjøpt disse pengene av disse folkene sammen, men da ville de jo da finne ut dette her. Men da sa jeg den dagen jeg ble arrestert, nå gjør jeg opp for meg. Hva for noe, sa politiet? Gjør opp for deg, hva da? Gi meg en liste over alle uoppklarte bankerne, sa jeg da. Og så satt jeg sånn 19 ganger, og da sa de, politiet sa da i Drammen, sa, du lyver for oss, når tull og tøys. Nei, sa jeg, jeg skal bevise det, og jeg vil gjøre det for at jeg vil bli ferdig, jeg vil ikke ha dårlig samvittighet resten av livet, jeg vil bli ferdig med dette her, once and for all. Så gjorde jeg det. Og så gikk det, en 19 uke, og da banket det, og dette er ikke tull altså, det banket på celledøra mi, det var i 7. etasje på Tinghuset i Drammen, og så sier da en fengselsbetjent, du må bli med en 1. etasje. Og så tok vi heisen i en etasje og gikk bort en lang gang, og så stoppet han ved dør og banket på åpna, og da var det et slags bibliotek der. Men på midten av det rommet så var det et langbord, og det var dekket til fest. Okay. Hvit duk, levende lys, snitter, kaffekopper, cola og alt sånt. Og rundt omkring i det lokale stod alle politimesteren fra hele Østlandsområdet, og så kom de bort til meg en etter en i fine uniformer og sa, tusen takk for at du tilstod, Martin Pedersen. Nå skal vi ha en hyggelig prat. Nei, det er gitt. Men du kunne egentlig ha fått en lavere straff med bare... Ja, selvfølgelig. Det er bare spekulasjon selvfølgelig hva som kunne ha skjedd. Ja. Men hvor mye penger er det egentlig var snakk om til sammen på alle 19 randene? Har du total oversikt? Nei, jeg vet ikke helt. Men den gangen 13-15 millioner, et eller annet sånt noe greier. Men det er da gang med 10 da. Ja, i dag så er vel det 150 millioner fort. Ja, det er i hvert fall veldig mye penger, og ja. Jeg var jo da jeg ble arrestert, så var jeg jo god for en 20 millioner kroner eller noe sånt, ja. Men så sa jeg at alt sammen, de solgte det på auksjoner, bilder og tepper og biler og hus og alt sammen, ikke sant? For å gjøre meg ferdig med det. Så mistet alt, du satt ikke gjennom noen ting? Nei. Men du levde et skikkelig luksusliv, du da helt frem til den dagen du ble tatt? Ja, jeg må jo også innrømme at jeg jo da etter hvert ville se verden, så jeg ble en playboy på Fransk Rivera og sånn da. Ja. Det er ikke tull noe av det, så en gang så vant jeg masse penger i det var i Cannes, ikke Monte Carlo, men det var i Cannes, og da satt et fattig par på utsida, da ga jeg bort noe, så jeg husker ikke hvor mye det var, men det var tilsvarer flere 100 000 kroner, sykt. Og det holdt de på å bli helt koko. Ja. Begge to, de danset og hoppet spratt. Altså, så jeg levde veldig, veldig, veldig fargerikt da. Ja. Så, nei. Men det er litt sånn, fortell litt om Norge også da, det var en gang jeg var på, siden det er en mannegruppe 8 da, så tåler det litt av hvert, ikke sant? Vi tåler mye hvert, ja. Jeg var på Plage Liberté i Saint-Tropez, ja. Det var en 77-78 eller noe sånt. Og så var nakenstrand, vet du. Plage Liberté, frihetens strand er det betyr. Ja. Men jeg har aldri likt å gå naken sånn og vise snurrebassen min, men jeg så sikkert litt engelsk ut. Jeg var litt bleik og litt tynn og litt sånn, ikke sant? Og så var det sånn at jeg prøvde windsurfing, det var helt nytt, men jeg falt da, jeg klarte ikke det windsurfing-greiene. Og så var det en eldre kar da, som da svømte og sa, «Monsieur, you must do like this, and you must do like that».
Og så prøvde han, og så datte jeg, og så sa han, do you want to meet my beautiful daughter? She's laying up on the beach. Ja, jeg hadde gjerne lyst til å treffe en sånn fransk skjønnhet, ikke sant? Så jeg gikk dit opp etterpå da, og da lå jo den skjønnheten der naken. Mm. Veldig flott, med bollemus og hele veiene. Unnskyld meg. Nydelig. Vi kaller det spa i spa. Ja, ja, ja. Og jeg hadde jo problemer med hvor jeg skulle se, og, men så spurte han da, monsieur, where do you live down here? Og så sa jeg da, Hotel Carlton in Cannes, og det var akseptabelt. Mm. Og så spurte han, what's your work? What are you doing? What's your, yeah. Og så sa jeg da, art dealer, kunsthandler. Jeg kunne ikke akkurat si jeg var a bank robber. Nei. Det ville ikke vært noe særlig smart. Hadde ikke funket det. Hadde ikke hatt draget på damas dag i hvert fall. Nei. Datteren. Og så spurte han, så kommer det som poenget i hele historien, og dette sant. Så spurte han, where do you come from? Og så sa jeg, Norway, Norwegian. Han sa ikke med ord til meg mer. Jeg var ikke bra nok i det hele tatt. Nei. Ikke et jævlig ord. Jeg måtte bare gå. Han ville ikke snakke med meg mer. Oh, ikke det samme, monsieur, hello. Han bare, han neglisjerte meg. Det var ikke Norge. Nordmenn ville ikke ha noe med å gjøre. Det er gært. Du angret litt da for at du ikke tok et annet land. Nei, men jeg vet ikke, det var vel før, det var før oljealderen og sånn. Ja, ja, det kan jo hende det har vært litt annerledes i dag. I dag hadde det vært litt annerledes. Men så var det en annen historie da, som også litt sånn søt fra franske de gjør han. Fyrløs. For da, jeg tok med han der, jeg vil ikke si navnet på han da, men altså han som var da Bjørn da, mm. som da var frisøren, mm. så fikk jeg med han etter fransk riveran. Ja. Og så da bodde vi, vi fikk ikke rom på Carlton, det er et jævlig, unnskyld, veldig flott hotell her nede, mm. men vi fikk hotell, rom på Hotel Martinez, fikk han en suite og jeg en suite, ikke sant? Og så ville jeg da at han skulle oppleve sus og dus på fransk riveran, altså sånn som, jeg var jo rik som Krøsus da, ikke sant? Ja. Unnskyld meg, jeg hadde jo penger fra bankene. Ja. Så da dro vi opp på Carlton da. Og da var, det, var vi da og spiste middag der, og så var vi barn. Og så var det da, så vi to vakre damer da, jenter, som var på tur med bestemor. Og de var fra Belgia. Og jeg husker ikke hvordan vi kom i kontakt med dem, men vi gjorde det da. Og så da måtte jeg presentere meg, så jeg kalte meg dem. Og jeg snakker bra engelsk, ikke sant? Og så ja. Gjorde han der Bjørn da, så jeg sa, kalte meg dem Martin Rockefeller from ja. New York. Mm. From the Rockefeller family, you know? Og de ble litt imponert da. Mm. Og så ble det at disse her fikk lov av bestemor, for dette var jo sånne high society mennesker, så de fikk lov av bestemor å være med oss ut. Mm. Og da dro vi til nattklubber og litt sånn forskjellig, hvor jeg betalte masse penger for å komme inn og sånn, ikke sant? Very, very fancy. Ja. Men så ble det jo sånn da, at disse her skulle være med da, tilbake til hotellet, og da ble de med opp til svitten min da. Ja. Og det var jo ikke sånn da, at det var noe sånn hanky-panky med dem da, da dette var jo klassedamer. Ja. Men vi hadde det bare hyggelig med drink og alt sånt og greier og sånn, og vi hadde det hyggelig. Og så dro de gjettet hjem, men da glemte hun den veska si. Mm. Men det så jo ikke jeg. Og da, da dagen etterpå så hadde jo han, Bjørn og jeg, vi hadde Mercedes sportsbil, så vi kjørte til Saint-Tropez, hvor vi skulle da bade og sånn. Ja. Og da hadde hun savnet veska si, hun der jenta da. Så da dro hun tilbake til hotellet og spurte etter Martin Rockefeller. I lost my purse in here, I've forgotten my purse in his room. Så, så... Men da sa de, det finnes ikke noe Martin Rockefeller på det rommet der, det finnes en Martin Pedersen fra Norge. Og det var jo sikkert et skikkelig nedtur for de jentene, så da vi, han er Bjørn, og jeg kom tilbake til hotellet, så sto jo alle i resepsjonen opp og leser her, og de jentene ville selvfølgelig ikke ha noe mer med oss å gjøre. Men det er bare en søt historie da, ja. Det går an å rite seg ut. Det er lov det. Det er rart hvordan Norge har forandret seg fra å være liksom en sånn litt sånn... Litt sånn Arlinasjon? Ja, litt sånn som Litauen og de landene der blir ansett i dag. Sånn ja. Var jo vi før oljealderen. Ja, med alkohol og øl og sånn, ikke sant? Sånn litt à la Finland og sånn, det er helt klart det. Ja, vi var jo mye mer der, og arbeiderne på den tiden der, de drakk jo litt på jobben, og ja. vi hadde jo veldig tøft økonomisk å se på oss ja. Nå, liksom. Og så nå er vi litt på vår høye hest og ser litt ned på sverden. Det er kanskje litt sjølgod nå, vet du. Ja, det er litt farlig også. Plutselig tar det slutt. Jeg håper vi har investert såpass godt at vi kan fortsette. Ja, vi har veldig godt i Norge. Men du har jo levd et dobbelt liv ganske lenge. Jeg gjorde det, det var ikke mer 6 år da. Nei, og du hadde et omkledningsrom i kjelleren. Ja. Ja, jeg hadde et hemmelig rom i kjelleren. Ja. Fortell litt om det rommet, for det var ganske spesielt bygd, var ikke det? Jo, nei, det var ikke noe spesielt bygd egentlig i det rommet. Det var bare sånn at det var ikke så veldig stort. Nei. Det var ikke med et par meter bredt, og så lengden på rommet var jo 7-8 meter, og så var det da, der hadde jeg alle tingene mine hengende og sånn.
så var det bare da, egentlig en hemmelig knapp da, som var veldig vanskelig å finne, og så gikk veggen til side, så åpnet det seg, og der hang alle tingene mine da. Det James Bond. Ja, ja, ja. Du vet, jeg jo cool. Det jo fælt å si det, det ikke fælt å si det, men altså, jeg skjønner jo det ettertid da. Altså, jeg vokste opp i Tønsberg, som en bortstemt gutt da, for å si det sånn. Da jeg var liten, så var det Dickie Dick Dickens, som var helten, ikke sant? Så det var ikke det du hørte, radioteatret. Mm. Det var en gangster fra Chicago, som hadde charm og sånn. Ja. Mm. Og så var det da, kom da den ene sånn skurken etter ham, alle hadde charm. Mm. Og så kom James Bond. Riktig. Og James Bond var det han gjorde, og han ledet av damer og en gentleman. Ja. Så det ble jo litt dessverre sånn jeg også levde, så det må jeg bare si. Ja. Så jeg hadde vært en støvrette damer. Så ble det damer og penger? Nei, altså, raske biler kanskje. Men du vet, nå er det så mange gamle damer. Det jo noen her som er her, vet du, som sier Martin, kan jeg kysse deg litt på kinnet? Kan jeg? Ja, det som har ikke gitt seg enda disse. Nei, det bare hyggelig da. Jeg pleier å være så hyggelig mot, men jeg har jo blitt voksen etter hvert jeg, da, selv om det har tatt litt tid. Så det er greit. Hvem var den kuleste karakteren du har spilt da, når du har rannet banken? Hvor du tenker deg med på? Ja, det må være han da jeg rannet Kjømme Sparebank. Ja. Så hadde jeg da, så lurte jeg politiet trill rundt, ikke sant? Og så i stedet for å dra, de sperret kanalbrå, men en sånn folkegang som dro frem og tilbake. Mm. Men jeg kjørte ut mot havna, ja. Og så passerte jeg bilen da ut på havna, sånn at det så ut som denne personen hadde gått ned mot havna. Mm. Og da var jeg jo faktisk veldig heldig, for det var to jenter som påstod at jeg hadde sett denne personen, det var jo rent spikka løgn, bare for å komme i avisa. Så jeg fikk jo hjelp av dem da. Men det jeg gjorde da var jo at jeg da skiftet identitet til en sånn skogsmann, ja, med en gang der, og så gikk jeg over veien, den andre veien, mot Vestfjorden. Okay. Ja. Og da, etter en stund der, så la jeg fra meg, etter langt å si, så hadde jeg et trygt sted hvor jeg la da penger, og 400 000 den gang var veldig mye penger, altså samme som 5 millioner nå, eller minst. Ja. Og så la jeg da det fra meg, og våpnet alt sånt, og skiftet identitet da til en engelskmann. En engelskmann, you know? Yeah. Yes, og da hadde jeg sånn, og da var jeg virkelig engelsk, altså. Ja, og da traff jeg folk på veien og sånn, og sa, can you tell me please where I can find a nice fishing spot here? Ja, nydelig. Du, yes. Du dro Cambridge-stilen her. Yes, of course. Of course. Og så da jeg hadde gått en stykke til, da, og så videre med den, så skiftet jeg til enda en gang, og da ble jeg en vanlig sånn sommerturist på Kjømme, og da hadde jeg en resebåt som lå i en bukt. Og da gikk han bord i den og vinket til sånn som badet og sånn, og så kjørte jeg ut av Vestfjorden, og så kom plutselig et politifly og støvde over meg, men da bare vinket jeg opp til, hello! Hei, hei! Og så kjørte de vekk, og så var det da inn til Tønsberg, og da måtte jeg jo smile når jeg kjørte over den andre veien da, for da sto politiet og så sperret veien inn til Tønsberg, mens jeg kjørte ut av Tønsberg, for jeg bodde da på Nøtterø. Men altså, jeg må bare si det, jeg må bare fortelle deg at det ble et helvete etter hvert at jeg gjorde alt dette her, og jeg gråt ved sengene til barna mine, jeg hadde to gutter, jeg elsket dem og valgte jord, ikke sant? Så hadde jeg rotet meg inn i noe som var nesten umulig å komme ut fra. Jeg var hos politiet for å melde meg, men jeg mistet motet. Jeg prøvde å få en annen jobb som selger i Tønsberg, men da sa de, men i alle dager, hvorfor skal du ta deg en jobb som selger, du som er den der berømte kunsthandleren? Ja. Og da ble det, og jeg var livende redd for at det satte jeg noen fingeravtrykk, skjønner du, på det Kjømme, og til og med svogeren min sa det at det var ikke du som var på Kjømme da, Martin. Ikke sant? Han sa det bare for fleip, helt sikkert, men jeg ble jo redd. Ja. Så jeg måtte for all del holde det imaget av å være kunsthandler oppe, og jeg satte ut rykter om meg selv. Det var bedre at skattemyndighetene var ute etter meg enn politiet. Ja. Så en gang så ringte jo VG til meg og sa, ja, vi har hørt at du har solgt det dyreste Munch-bil i hele verden. Jeg hadde jo faen ikke sett Munch-bil i det hele tatt, ikke sant? Så måtte jeg bare si at, nei, du, hør her, det kan jeg ikke uttale meg om, fordi de kjøperne vi ikke uttale, selgerne og sånn, ikke sant? Men det var jo bedre å ha sånne rykter om meg, enn at, herregud, hva er han driver på med ellers? Mm. Solgte du noen gang noen malerier i det hele tatt? Ja, jeg hadde jo et galleri, ja, så du fikk, og jeg likte jo kunst og sånn, ja, ikke sant? Jeg hadde et flott galleri med persiske teppe på gulv og flotte dype, og det var klassisk musikk der og så. Der, fiffen i Tønsberg gikk jo dit, advokaten og legen og sånn, de var ikke sikkert ikke så veldig ivrig på å gå der etter at jeg arrestert. Men de gikk jo der, og da stod jeg der og holdt for de sa, jeg hadde fernissage, du vet hva det er, ikke sant, med kampanje og kanapéer og alt sammen, og hadde kunstutstillingen av kjente kunst, norske kunstner og sånn. Ja. Så jeg var jo seriøs, men jeg tjente ikke penger på det, så jeg ville jo, det var jo bare helvete at jeg hadde rotet meg inn i det jeg gjorde. Ja, så hver gang det begynte å bli skrapet, så måtte du begynne å legge planer igjen? Ja, jeg drømte om det ene store for å komme ut av det da. Ja. Og så var det da en periode at jeg ble reisende i bankerne da, for da tok jeg liksom en sånn ny bank hver annen måned. Ja, hvor langt?
Hvor langt unna er det lengste unna du har tatt da? Har det vært noe oppover i Norge? Det har ikke vært sånn, sånn voldsomt. Jeg ble det, Eidsvoll. Og så dro jeg Østfold og sånn rundt omkring da. Det var rundt omkring Oslofjorden. En i Oslo. Og da, det var ett i Oslo da, og da husker jeg, da spilte jeg forskjellige roller da. Ja. Og så skulle jeg da, det var veldig viktig at det sporet forsvant, ikke sant, på denne mannen. Mm. Så da satte jeg meg inn i en drosje, vet du, på vestkanten der. Og da Nordlands, da var jeg nordlending. Og så sier jeg, kan du kjøre meg til sentrum? Og så sier han som svarer, ja, det skal jeg gjøre. Oi, så var jeg nordlending, ikke sant? Og så så meg i spillet, hvor kommer du fra? Og jeg har aldri vært i Nord-Norge, ikke sant? Jeg kommer fra Tromsø. Nei, men du er også faen. Og så spørte jeg, hvor i Tromsø? Sentrum. Og så tenkte jeg, Elgveien. Elgveien, hvor i helvete er det? Så fyte helvete. Men jeg klarte jo da å få det der til å gå bra da, så han stoppet da, så det gikk jo bra, men jeg klarte sånne ting var jo. Så jeg har hatt min del av spenningen. Ja. Det tror jeg på. Når du kom ut igjen da, og selvfølgelig da regner jeg med at du hadde bestemt deg for at dette var du ferdig med, for det var det jo egentlig når du begynte å tilstå dette her. Ja. Men har du noen gang kriblet i Rans hånda for å starte på nytt eller noe sånt nå, eller har du aldri tenkt tanken? Nei, aldri har du kriblet i Rans hånd, men jeg må innrømme at jeg har blitt så dårlig behandlet av den kommunen jeg bor i nå, og så mye forhåndsdømt og sladder og faenskap og dritt og møkk. Det er et eget kapittel for seg som jeg gjerne skulle skrive en bok om, og det kan godt hende jeg gjør det. Men jeg har aldri fristet meg å bli kriminell på nytt. Jeg har blitt, altså jeg skal fortelle, jeg har hatt det ganske lett for bestandig da, sånn kunnskapsmessig, hvis jeg gadd å lese. Og da jeg da satt i varetekt, så begynte jeg å lese forberedende. Og da fikk jeg best karakter, da var det psykologi, filosofi og logikk, og så fikk jeg best karakter i psykologi av 3600 studenter over hele landet, og da skjønte de der professorene ved universitetet i Oslo, da jeg ville lese juss, at jeg hadde litt å fare med. Og da kom det professorer opp til universitetet for å undervise meg i første avdeling. Ja. Og da fikk jeg da etter hvert laud på første avdeling, andre avdeling og tredje avdeling, og da fikk jeg bankraneren, og det er helt sikkert bare aldri har skjedd noe annet sted i hele verden, det forteller jo litt om Norge da, som vi snakket om et godt land. Ja. Da fikk jeg i oppdrag å rette fakultetsoppgaver, så altså at jeg i to år fikk jeg penger av universitetet for å lære folk til å bli jurister. Ja. Og det er en advokat i Tønsberg som har det sånn at de rettet av Martin Pedersen. Ja, sykt. Og så skulle jeg da selvfølgelig, måtte jeg ta et spesialfag, det var i tredje avdeling, og da tok jeg bank og pengerett selvfølgelig, det rimer jo. Så da hadde jeg Karsten Smith som professor, og han fikk jeg den, han ble jo senere høyesterettsjustitiarius, så han fikk jeg den attesten fra. Ja. Men så skjønner du da, i 1985-1986 så kom det en ny lov om Norges Bank, og den skulle jo vi som da var spesialister på bankrett kunne. Ja. Og da var det sånn at Hermod Skånland, som da var sentralbanksjef, han skulle holde foredrag på den andre siden av, lokalet på andre siden av, jeg husker ikke det, hotellet. Det spiller ingen rolle. I hvert fall holde foredrag i Oslo. Mm. Og da var det slik da at kun Fiffen var invitert dit. Ikke noen sånne små skarve banksjefer av Tønsberg og Sandefjord og sånn, men Fiffen og finansminister og blablabla, alle sånne store. Og studentene til Carsten Smith. Mm. Og jeg er helt sikker på at Carsten Smith ikke hadde sagt et ord om at Martin Pedersen skulle komme, for da han der her mot Skånland fikk se meg sitte på midt på tredje rad, og håndte sørme meg på spesimen, det så jeg på han, og øya stod rett til hodet på han, for jeg hadde jo ranet banken hans for 10,5 millioner bare noen år før. Ja. Det er ikke tull, altså. Oh. Det er helt sant. Hvert eneste ord. Ja. Så jeg må jo takke, jeg takker jo de på universitetet, mange av de jeg kjenner nå, som er jo da kjente advokater og sånt, som hadde kollokviegrupper, og de behandlet meg som hvem som helst annet, altså. Og jeg takker dem, og jeg er evig takknemlig for det, blant annet. De var reale, så det holdt, altså. Ja. Virkelig fine mennesker.
For du er ferdig med utdannelsen som jurist, og du har, har ikke du jobbet litt som jurist jo, også? Jo, jeg var ferdig i 1988, så jeg jobbet da, jeg har jo, det henger der inne for veldig mange vil se det, jeg har masse inne i konditoriet der, så henger det bilder fra fengsel, og det henger det der attester fra Olav Hestnes, at jeg var en av de beste der, ja. Jeg, at jeg var den beste ved universitet, og så videre, og så videre, ja. Og så masse sånne bilder som henger der da. Ja. For det jo mange folk som valgfarter litt da, for å se på dette her, for de synes det litt spennende, ikke fordi at de synes at jeg er verdens kuleste kar, men de synes det litt spennende historie. Ja. Og da jobbet jeg da 2,5 år i Rikstrygdeverket, og da hadde jeg blant annet instruksjonsrett over alle landets trygdekontorer. Ok. Og jeg holdt også kurs i saksbehandling, derfor er det veldig ille for meg å se hvordan mange saksbehandlere, blant annet i barnevernet i Horten, har liksom behandlet folk, altså, det er en annen sak. Ja. Men da, da var det blant annet så hadde jeg instruksjonsrett over landets trygdekontorer, som sagt, og da ringte jeg en gang til Vestby trygdekontor. Og for å instruere dem, for de må jo ha ensartet praksis, ikke sant? De kan ikke ha en praksis i Vestby, en i Oslo og en i Tønsberg, ikke sant? Når det gjelder samme lov. Og det var ikke alle som skjønte. Men da nikta du jo å motta instruks fra Martin Pedersen, for jeg hadde jo rana banken i samme bygning bare noen år før. Men da ringte trygdedirektøren ned til der, og så da var det nødt til å gjøre som jeg sa. Ja. Så det er, jo en... Det som fint, vi skal takke vår Herre, altså, for vi bor i dette landet. Det, ja. Det er ikke alt som bra, som sagt, men summa summarum så har vi det fantastisk bra. Vi har det, altså. Ja. Ja. Det er en sykt inspirerende historie, Martin, og jeg er sikker på at her kunne vi sitte i timevis uten, uten å treffe enden på historien, eller komme... Altså, men jeg så det sto noe på NRK om at det var noen som drev og planla en film om... Jeg skrev en bok en gang, da jeg ikke fikk skjenkebevilling til Munchs Café, så skrev jeg da en bok som heter Fengsel til loven. Og da er det Martin Sundland i Fantefilm Fiksjon AS, de har da kjøpt rettighetene til den boka som det er gjort om til filmmanus. Ja. De har jo laget Fritt Vild-filmene, de har laget Bølgen, de har laget den her Skjelve, senere og sånn. Mm. Og de sliter litt på å skulle få finansiert det, for det er noe sånt som 50 millioner kroner de skal ha noe sånt fra Norsk Filminstitutt, så det har tatt litt tid. Mm. Men det er ikke så veldig lenge siden jeg har snakket med ham, da sa han at det skal bli film. Og du kan si, hvorfor gjør jeg dette? Er det bare for at jeg er PR-kåd? Nei, det er ikke, absolutt ikke. Nei. Jeg gjør det fordi at jeg vil vise verden, eller ikke verden da, men altså vise de andre, det er veldig mange menn som blir tråkket i salaten, som ikke får lov å være gutter og menn. Ja. Og som også da må vite at du kan rette deg opp igjen, altså. Mm. Du kan klare å rette deg opp igjen hvis du bare har guts og du står på. Mm. Og det er viktig. Hva er det du tenker om, sånn som når du ser på mannen nå i 2019, og så spoler du tilbake 40 år, så ser du på mannens posisjon i samfunnet da, tenker du at det har kanskje gått litt feil vei? Hvis jeg skal være helt ærlig, så synes jeg synd på de, altså på mange måter, du må få lov, altså det er en Gud, eller naturen da, har jo gjort det, så det skal være en forskjell på mann og kvinne. Mm. Hvis det skulle være sånn at det var likt, ok da, hvorfor sparker vi ikke på samme fotballlag, liksom, hvorfor har vi ikke, hvorfor, og så videre, det er svær forskjell, også intellektuelt, hvor mange sjakkgenier er av kvinnelige, unnskyld meg at jeg sier det, men ikke noen dag, men det er jo, de har jo andre fantastiske egenskaper kvinner, ikke sant, en mann må få lov å være mann, det er jævlig viktig at en mann må få lov å være mann, jeg hadde jo dødd hvis jeg skulle gå rundt med sånne der kryper rundt med halen mellom beina, det har blitt verre enn noensinne, så for Guds skyld, behandle en mann som en mann. Ja. Det synes jeg vi har blitt litt dårlige på i vårt samfunn nå, for altså, likestillingen har gått så langt at det nesten har gått feil vei, om det du skjønner det. Det er det, og en mann er nesten psykopat per definisjon, mens kvinnen er heldig, og det er bra, det er kvinnen er heldig, og det er bra, men herregud, jeg skal fortelle, i min familie, faren min var den flotteste personen du kan tenke deg. Veldig, veldig snill mann, og moren min kunne være hard som... det var litt sånn hjemme hos oss også. Ja. Men altså, det, vi må... Jeg skal fortelle deg, jeg har en sønn, han er 13 år. Ja. Og så traff jeg da min nye kone da, og da var han 9. Mm. Så sier jeg til han da, og dette er at jeg truffet henne da. Og så ser han på meg og sier, skal du ha noen flere barn da, pappa? Det kan jo hende, sier jeg. Hvor mye testosteron har du egentlig, fatteren? Spurte han da. Poenget er det at han for det første var en glup som skjønte det, ikke sant? Og vi menn, vi må få lov til å være menn med testosteron. Vi skal bruke det på riktig måte. Ja. Og jeg tror ikke det er så veldig mange kvinner som vil ha en sånn der femimann. Nei, altså man, dem spør og spør og spør etter likestilling, helt til de får det. Mm. Og da er de ikke helt sikre på om det er deg de vil ha en gang lenger. Og så velger de gartneren som er litt mer maskulin enn deg, kanskje. Du skjønner hva jeg mener. Altså, eller, jeg sier ikke at alle er sånn, men...
det begynner å tippe litt feil vei etter mine tanker da. Jeg tror vi skal følge naturen litt, ja, men en mann skal være en gentleman. Det han skal være snill og god, og det skal være selvfølgelig lik lønn for likt arbeid, det en ja, selvfølgelig. Helt enig med deg. Ja. Jeg føler ikke at, jeg ser på, sånn som Norge, så har vi jo lik lønn for likt arbeid. Ja, det mener jeg jo. Problemet er jo litt at kvinner ofte velger stillinger som deltid. Selvfølgelig, og som annerledes. Ja, og da når du begynner å se da på kvinner kontra menn, så det mange ting som sånne type faktorer som spiller inn da. Jeg tror det veldig mange som ikke søker lykken, eller gjør det de ønsker å gjøre, og gjør noe annet, og så blir de depressive av det etterpå, og angrer på at de ikke gikk for noe. Hvis du skulle valgt helt på nytt, Martin, hvis du hadde kunnet starta og skripta livet ditt som en, nesten en film. Oh. Hvis jeg skulle valgt på nytt, ja, så ville jeg gjort alt jeg kunne for å komme inn på teaterhøyskolen. Mm. Det var der jeg hadde hørt hjemme. Jeg var altså da, det var det, jeg var Sivert Øydvin, som var da dramalærer i Tønsberg, det var han som fikk drama inn i skolen. Mm. Han har vært lærer for veldig mange av de som nå store skuespillere. Han elsket meg, jeg var favoriteleven hans. Mm. Og det var der jeg er veldig lei meg for Sivert Øydvin, fordi at dette ble avslørt. Så han hadde jo da, blant annet, da jeg hadde galleri, jo, så var han en av de som ga terningkast, ja, for de utstillingene og sånn, og senere da så traff han meg en gang, da ville han ikke hilse meg en gang, okay, det gjorde meg vondt, ja, ja, og jeg skjønner det. Ja, jeg føler på den tiden der, så tror jeg liksom de som var litt eldre enn deg for eksempel da, de så mye mer på sånn som bankerne på den tiden, som en veldig mye mer negativ greie, ja, ja, enn det, i dag. Det er jo det. Hvis du ser, hvis du ser på film i dag da, så ser du mange av de som, jeg kaller det helter, du er jo ikke ja, akkurat en helt, men du ser jo du ser sånn som Vin Diesel og alle de, de hopper ut av biler som eksploderer, ja, ja, og de rare. Det har ikke vært sånn da. Nei, men jeg tenker på sånn, måte, i dag, det her gjør jo det at ungdommen i dag ser jo på en måte på ransmenn som litt mer kule figurer enn hva kanskje... Da må jeg bare... Jeg skal ikke oppfatte det som noe sånn type som oppfordrer til det. Altså, det er noe jeg skal oppfordre ungdom til. De unge, så er det å følge lysten sin når det gjelder utdannelse da, ja, ikke da noen andre bestemme, ja, at du må, hvis du ønsker å bli en danser, hvis du ønsker å bli en skuespiller, så må du ikke begynne plutselig på noe helt annet, altså du må følge hjertet ditt, ja, at ikke la mamma og pappa eller noen andre bestemme, for det var på en måte ikke faren min som gjorde, men altså jeg gikk da på lærerskolen fordi jeg ble jeg tullet meg inn på noen greier som jeg aldri, jeg hadde alt for mye ressurser, ja, til å være der. Da gikk vi på lærerskolen på den tiden, jeg hadde jo da gått ungdomsskolen og gymnasiet, ikke sant, gjort det bra der, ja, og så plutselig skulle vi begynne ponn igjen med pensum som vi hadde hatt på ungdomsskolen. Ja. Det var jo, psykologi og pedagogikk var veldig interessant på lærerskolen. Ja. Og veldig god. Han er det som var da læreren min og vært her etterpå senere, jeg sa Martin, det var veldig interessant med deg. Mm. For jeg stilte kritiske spørsmål og sånn. Ja. Men resten var jo bare bush. Det kunne jo ta lese på en kveld, altså. Ja. For det jeg tenkte på i sted var, når du ble tatt for bankranene da på starten av 80-tallet, ja, var det mer uglesett å være bankrann enn det er i 2019? Ja, det er helt klart. Ja. Altså hvis du, det har forandret seg voldsomt. Jeg kunne ikke for 20 år siden snakke sånn som dette her. Nei. Jeg skal fortelle, jeg skrev jo denne boken da, i 1993, ja, og da var jeg en del i pressen, og jeg tenkte som så, ok, jeg får reklamere for denne boka, og da var jeg blant annet i et program som heter Rondo, ja, som var på fredagene med Petter Nome. Nome. Ja, faren min også var der en gang. Ok. Ja, omtrent på samme tallet. Ja, ok. Det må være 2-3-9. Faren min var musiker, så han var med Frank, okay, Aleksandersen, som var broren til Åge Aleksandersen. Ok. Og der spilte han, og det var liksom, det er min fars høydepunkt. Ja, så altså, det er gøy, ja, veldig gøy at du har vært på samme. Ja. Men da kom jeg ned, da var det sånn, da, det var det programmet, da var jeg hovedgjesten. Ja. Og så han, Petter Nome, var tydeligvis litt begeistret for meg da, for det jeg har gjort og sånn, og for kreativ og sånn. Mm. Så han sa da, her kommer Martin Pedersen! Og så var det en sånn trapp da, og, skulle gå, og så spilte de med sånn, ikke sant? Og så alle de som satt på sånne rundt der da, og du skulle sett, da, vi skulle sett pressen dagen etterpå, du. Å, herregud, det ble savlet ned så holdt. Så det ble bråk. Ja, og så var det en annen gang, da jobbet jeg i Riksstudioverket, dette var jo da i 92 eller noe sånt, 91 eller noe sånt. Mm. Da skulle han,
Sanger fra Tønsberg. Ikke Jahn Teigen. Jahn Teigen, ja, ja. Og Helge Omlo Berg. Ja, ja, ja. De skulle holde sånn revy til støtte for Eik fotballklubb. Stemmer, okay. Stemmer. Ja, for de begge to var veldig interessert i det. Og ja. Da inviterte de meg. Mm. Og da kom jeg, og da var både Jahn og Helge på scenen. Og da var jeg, Martin, hvor har du klart noen penger dine og sånn? Så fleipa de med det. Ja. Og så fleipa jeg litt igjen. Og da skulle du se dagen etterpå i Tønsberg Blad og andre aviser, og herre milde måne, skulle du tro vi hadde drept noen? Ja. Ja. Men da var jeg skal fortelle, Jahn var veldig ordentlig, og Jahn en kristen person. For da ble jeg sablet ned, altså. Mm. Og da, det var ikke Helge som ringte til meg og sa, unnskyld Martin, men da Jahn, han ringte da og sa, Martin, jeg, sorry for det som har skjedd, jeg støtter deg. Ja. Jahn en fin fyr. Vi har jo kommet litt, altså det var jo en periode hvor at humor var veldig fritt. Jeg husker Tom Mathisen og Herodes Falsk, og de kunne dra ting veldig langt. Ja. Men så merker du at i dag, i 2019, hvis du begynner å dra det på Herodes Falsk-nivå sånn i dag, så blir folk krenka. Jeg vet ikke om jeg helt enig i det, altså, for å være ærlig. Jeg synes det går litt, mange ganger litt på sånn person og sånn, at det henger ut personer og sånn. Ja, det, ja det, være... det blir jo nesten litt mobbing igjen hvis ja, man går løs. Det har i hvert fall vært sånn en stund. Ja, men det virker som en gang, når det humor, da er det er strengt, men når pressen først setter i gang, ja, hvis du ser på Trond Giske, hvis du ser på Sylvia, ja, så er jo pressen nesten de verste av alle, og det er vel en ny, altså det er ikke nytt da, for de har jo holdt på sånn lenge, men... Det har blitt ganske ille. Ja. Har du noen gang følt deg uthengt av pressen, du, eller? Oh. Noe, mange ganger. De ringer og spør ikke, de sier ikke, de bare skriver ting som de tror noen ganger. Ja. Og det er helt bors. Men altså, jeg har lært meg å leve med dette her, og jeg er sterk. Mm. Men det er klart det har gått noe utover min, noen av mine familiemedler, som selvfølgelig da ikke liker dette. Mm. Så, men det, de får skrive F de vil, altså, for ja. At jeg driter i dem. Jeg har lært meg å leve med det, og jeg er sterk, så... Velbekomme. Ja. Så lenge jeg ikke gjør noe gærent, så har ikke de noe med meg. Nei. Jeg har gjort det bra økonomisk og så videre, ikke sant, til å begynne med. Eller så har jeg gjort det jo fortsatt, da, men altså, jeg har gjort dumme ting også. Men økonomisk altså, men så har jeg jo hatt Jaguar og største båten i havna her og mye sånt noe greier, ikke sant? Da, ja. Var han, har han vært ute og gravd opp penger nå? Ikke sant, sånn. Men hva... Hva er fremtidsplanen dine nå? Har du noen femårsplan? Nei, nå er jeg jo da så heldig at min kone er blitt gravid. Ja, gratulerer. Så nå skal jeg, takk for det. Og det ja, gratulerer. Skal, ja, det er sant, det var jo planlagt. Jeg har stilt et vilkår da, og det er at vi må ha en nanny. Ja. Som da kan hjelpe oss litt grann. Det er viktig. For at jeg elsker å gå med barn og stå opp midt på natta, koster ikke meg noe som helst. Men det er klart at når jeg er 67 år, så er jeg 67,5. Fan, du holder deg bra. Så er jeg 70 år. Fan, du holder deg bra. Du ser nesten ut som du kunne vært broren min. Ja, vet du. Men altså, jeg er jo sprek, jeg, altså, det er ikke ja. Det. Men jeg skal fortelle deg bare, for det er også veldig hyggelig her, vet du. Altså, vi har gjester her som er over 100 år. Ja. Og det er ikke så veldig lenge siden det satt to damer ved peisen der. Og hun ene var 100, hun andre var 98. Mm. Og jeg gikk sammen med sønnen til hun på 100 år på skolen. Okay. Så hun kjente meg. Ja. Og så dette bare forteller litt om hva glimt i øyet. Altså, og så sier hun på 100 år, «Du Martin, kan ikke du fortelle litt om den gangen du var skurka, for det er så spennende?» Så er det 100 år. Ja. Herlig. Det sier jo litt om dama. Og så var det en da, jeg opplever så mye, ikke sant? Det var da jeg gikk ut av lærerskole i 1975. Ja. Og da var det en der som hadde begynt på lærerskolen uten å nevne noen navn, så gikk han begynte der da han var over 50 år. Ja. Og så har ikke jeg sett han siden 1975. Så jeg tenkte liksom, ja, veldig hyggelig kar, men jeg tenkte kanskje han var død, ikke sant, for det er så lenge siden. Men 1. mai i år, så var det en del mennesker der, og da var det, jeg bor i Antars her, og så gikk jeg ut på terrassen der, og så så jeg utover, og så er det en som peker opp, «Hei, Martin!» Og så sitter det den ungdomlige typen ned der, ikke sant? Og så gikk jeg ned, og nå er den 98, og like sprek. Fy faen! Ikke det er hyggelig? Jeg er sikker på at du er også sånn kar som kommer til å være rundt Åsgårdstrand når du er 100 år. Ja, og ja, mye mer. Ja, ja lett. Magisk. Mye mer enn det. Ja, det er ganske magisk å være 100 år og komme inn på kaféen her og ønske seg... Hvis du driver den enda da... Jeg vet ikke om... Jeg tror du kan fort finne på å leve lenger enn oss. Så gå igjen her, vet du. Ja. Men, nei, ja. Da har vi jo holdt på i godt over en time, Martin. Ja, ja. Og som jeg sa i sted, jeg er sikker på at vi kunne holdt på i flere timer enn dette her også. Ja. Så, men da runder vi av. Tusen takk for at du ville komme på podcasten. Bare hyggelig.
Og da runder vi av, men vi skal ha et lite rop som jeg og Aron kan stå for. Og det er Otta-ropet, og da bare teller vi ned 4, 3, 2, 1, og så skal vi rope Otta i kor, og så er vi ferdig. Yes. Er alle sammen klare? 4, 3, 2, 1, Otta! Man,